Hei, kan du si meg hvor handlevognene står? Hei, kan du si meg hvor handlevognene står? God dag, handlevognene står ved inngangen. God dag, handlevognene står ved inngangen. Jeg sjekket der, men det var ingen der. Jeg sjekket der, men det var ingen der. Se til høyre, bak de store glassdørene. Se til høyre, bak de store glassdørene. Å, nå ser jeg dem der. Å, nå ser jeg dem der. Trenger du en stor eller en liten vogn? Trenger du en stor eller en liten vogn? Jeg trenger en stor vogn til mange varer. Jeg trenger en stor vogn til mange varer. Du trenger en mynt for den store vognen. Du trenger en mynt for den store vognen. Jeg har akkurat en mynt. Jeg har akkurat en mynt. Hvis det ikke går, ta en kurv her. Hvis det ikke går, ta en kurv her. Takk, jeg prøver å ta en stor vogn. Takk, jeg prøver å ta en stor vogn. Den er grei, ha en hyggelig handel. Den er grei, ha en hyggelig handel. Unnskyld, hvor finner jeg meieriavdelingen? Unnskyld, hvor finner jeg meieriavdelingen? Gå rett frem og ta til venstre der. Gå rett frem og ta til venstre der. Er det ved siden av avdelingen for ferskt brød? Er det ved siden av avdelingen for ferskt brød? Nei, det er rett overfor kjøleskapene med fisk. Nei, det er rett overfor kjøleskapene med fisk. Jeg ser etter fersk melk og yoghurt. Jeg ser etter fersk melk og yoghurt. Fersk melk står på den midterste hyllen. Fersk melk står på den midterste hyllen. Og hvor kan jeg finne rømme? Og hvor kan jeg finne rømme? Rømme finner du ved siden av ferskosten. Rømme finner du ved siden av ferskosten. Takk, jeg går og ser etter den nå. Takk, jeg går og ser etter den nå. Det er et stort utvalg av ferske varer der nå. Det er et stort utvalg av ferske varer der nå. Flott, jeg trenger å kjøpe mye forsk jelly. Flott, jeg trenger å kjøpe mye forsk jelly. Spør meg igjen hvis du ikke finner det. Spør meg igjen hvis du ikke finner det. Unnskyld, er dette hvetebrødet ferskt i dag? Unnskyld, er dette hvetebrødet ferskt i dag? Ja, vi bakte det for en time siden. Ja, vi bakte det for en time siden. Det ser veldig mykt og godt ut. Det ser veldig mykt og godt ut. Dette er vårt mest populære hvetebrød. Dette er vårt mest populære hvetebrød. Og har dere brød uten sukker? Og har dere brød uten sukker? Ja, se på hyllen nede til høyre. Ja, se på hyllen nede til høyre. Jeg ser mørkt rugbrød der. Jeg ser mørkt rugbrød der. Det er veldig sunt og holder seg lenge. Det er veldig sunt og holder seg lenge. Jeg tar et slikt brød. Jeg tar et slikt brød. Vil du ha brødeske og gjært i skiver? Vil du ha brødeske og gjært i skiver? Nei, jeg skal gjøre det opp på hjemme selv. Nei, jeg skal gjøre det opp på hjemme selv. Ok, legg det i en papirpose. Ok, legg det i en papirpose. Hvor kan jeg veie disse eplene?
Hvor kan jeg veie disse eplene? Vekten står midt i dette rommet. Vekten står midt i dette rommet. Må jeg sette på prislappen selv? Må jeg sette på prislappen selv? Ja, legg posen på vekten nå. Ja, legg posen på vekten nå. Jeg ser ikke koden for epler. Jeg ser ikke koden for epler. Koden står på prislappen, nummer 5. Koden står på prislappen, nummer 5. Jeg trykket på 5 og den grønne knappen. Jeg trykket på 5 og den grønne knappen. Ta nå klistremerket og feste på. Ta nå klistremerket og feste på. Må jeg veie bananene i posen? Må jeg veie bananene i posen? Nei, bananer veier vi i kassen. Nei, bananer veier vi i kassen. Den er grei, da går jeg videre. Den er grei, da går jeg videre. Ikke glem å veie pærer og appelsiner. Ikke glem å veie pærer og appelsiner. Jeg finner ikke vaskepulveret. Jeg finner ikke vaskepulveret. Vaskemidler finner du i fjerde rad. Vaskemidler finner du i fjerde rad. Er det ved siden av sjampo og såpe? Er det ved siden av sjampo og såpe? Ja, det er neste rad etter kosmetikken. Ja, det er neste rad etter kosmetikken. Jeg trenger vaskepulver til barneklær. Jeg trenger vaskepulver til barneklær. Vi har allergivennlig pulver i eske. Vi har allergivennlig pulver i eske. Står det på øverste eller nederste hylle? Står det på øverste eller nederste hylle? Det står midt på, i den hvite pakken. Det står midt på, i den hvite pakken. Jeg ser også etter tøymykner. Jeg ser også etter tøymykner. Tøymykner står til venstre for vaskepulveret. Tøymykner står til venstre for vaskepulveret. Takk, jeg går til den avdelingen. Takk, jeg går til den avdelingen. Se etter de gule tilbudslappene. Se etter de gule tilbudslappene. Kan du anbefale et godt FR til katten min? Kan du anbefale et godt FR til katten min? Liker katten din tørrfôr eller våtfôr? Liker katten din tørrfôr eller våtfôr? Den liker best våtfôr med kylling. Den liker best våtfôr med kylling. Ta disse hermetikkboksene i blått. Ta disse hermetikkboksene i blått. Er dette et godt merke for voksne katter? Er dette et godt merke for voksne katter? Ja, det er mye naturlig koljøtt og vitaminer. Ja, det er mye naturlig koljøtt og vitaminer. Hvor mye koster en slik liten boks? Hvor mye koster en slik liten boks? Prisen står her, $2 per stikk. Prisen står her, $2 per stikk. Jeg tar 5 bokser for å prøve. Jeg tar 5 bokser for å prøve. Holdbarhetsdatoen står på bunnen av boksen. Holdbarhetsdatoen står på bunnen av boksen. Jeg ser at holdbarhetsdatoen er veldig god. Jeg ser at holdbarhetsdatoen er veldig god. Katten din kommer til å like dette fôret. Katten din kommer til å like dette fôret. Hvor mye koster denne hundeleken?
Hvor mye koster denne hundeleken? Har denne leken ingen prislapp? Har denne leken ingen prislapp? Nei, jeg så etter prisen, men fant den ikke. Nei, jeg så etter prisen, men fant den ikke. Gi meg leken, så skal jeg sjekke prisen. Gi meg leken, så skal jeg sjekke prisen. Hunden min er veldig glad i gummiballer. Hunden min er veldig glad i gummiballer. Denne røde ballen koster $5. Denne røde ballen koster $5. Det er litt dyrt for en enkel leke. Det er litt dyrt for en enkel leke. Men materialet er veldig sterkt og godt. Men materialet er veldig sterkt og godt. Greit, jeg kjøper den til hunden. Greit, jeg kjøper den til hunden. Du kan legge den sammen med de andre varene. Du kan legge den sammen med de andre varene. Jeg håper hunden ikke tygger den i stykker med en gang. Jeg håper hunden ikke tygger den i stykker med en gang. Produsenten gir garanti på denne varen. Produsenten gir garanti på denne varen. Jeg har lagt alle varene på båndet. Jeg har lagt alle varene på båndet. Den er grei. Har du kundekortet vårt? Den er grei. Har du kundekortet vårt? Ja, jeg skal gi deg kortet nå. Ja, jeg skal gi deg kortet nå. Hold det mot skanneren akkurat her. Hold det mot skanneren akkurat her. Skanneren leser ikke kortet mitt. Skanneren leser ikke kortet mitt. La meg taste inn nummeret manuelt nå. La meg taste inn nummeret manuelt nå. Nummeret står på baksiden av kortet. Nummeret står på baksiden av kortet. Jeg tastet koden, rabatten er registrert. Jeg tastet koden, rabatten er registrert. Hvor stor ble rabatten totalt? Hvor stor ble rabatten totalt? Du sparte nesten $3 i dag. Du sparte nesten $3 i dag. Det var hyggelig, tusen takk. Det var hyggelig, tusen takk. Vi setter pris på våre faste kunder. Vi setter pris på våre faste kunder. Jeg vil gjerne ha en stor pose. Jeg vil gjerne ha en stor pose. Posen koster 10 cent, jeg la det til. Posen koster 10 cent, jeg la det til. Den er grei. Jeg vil betale med kort. Den er grei. Jeg vil betale med kort. Sett kortet i terminalen og vent. Sett kortet i terminalen og vent. Terminalen ber meg taste inn PIN-koden. Terminalen ber meg taste inn PIN-koden. Tast 4 siffer og trykk på grønn. Tast 4 siffer og trykk på grønn. Jeg har tastet koden. Hva gjør jeg nå? Jeg har tastet koden. Hva gjør jeg nå? Vent til det dukker opp en hake på SK-hjelmen. Vent til det dukker opp en hake på SK-hjelmen. Jeg ser at betalingen ble godt gent. Jeg ser at betalingen ble godt gent. Nå kan du ta kortet ut av terminalen. Nå kan du ta kortet ut av terminalen. Takk, jeg legger kortet i lommeboken. Takk, jeg legger kortet i lommeboken. Begynn å pakke varene dine i posen. Begynn å pakke varene dine i posen. Kan jeg få kvitteringen?
Kan jeg få kvitteringen? Ja, selvfølgelig. Her er papirkvitteringen din. Ja, selvfølgelig. Her er papirkvitteringen din. Takk. Jeg skal sjekke varelisten. Takk. Jeg skal sjekke varelisten. Alt skal stemme, jeg sjekket det. Alt skal stemme, jeg sjekket det. Ja, prisene stemmer, alt er i orden. Ja, prisene stemmer, alt er i orden. Takk for at du valgte vår matbutikk. Takk for at du valgte vår matbutikk. Hvor lenge har dere åpent i dag? Hvor lenge har dere åpent i dag? Vi har åpent til 10 i kveld. Vi har åpent til 10 i kveld. Flott, jeg kommer tilbake senere i uken. Flott, jeg kommer tilbake senere i uken. Kom innom igjen, vi får nye varer. Kom innom igjen, vi får nye varer. Ha en fin kveld, ha det bra. Ha en fin kveld, ha det bra. Ha det godt, farvel, velkommen tilbake. Ha det godt, farvel, velkommen tilbake.